for lang, og hver seng var for trang, selv om streng krøllet tærne i sinne. Strenge er lang, kom med hammer og tang, for å hjelpe herr Streng ut av knipen. Og herr Lang fant en gang, så herr Streng fikk sin seng. Tenk, nå står han og sover i pipen. Lange herr Streng ville kjøpe en seng, den var slett ikke enkel å finne. For herr Streng var for lang, og hver seng var for trang, selv om Streng krøllet tærne i sinne. Strenge herr Lang kom med hammer og tang, for å hjelpe herr Streng ut av knipen. Og herr Lang fant en gang, så herr Streng fikk sin seng. Tenk å stå.